Ok, da er vi back. Det ble litt action på slutten her, vet du. Jeg og Ellie. Ok, hvor skal vi nå? Vi skal tilbake til Joel, tror jeg. Og har du noen stuff? Ok, jeg har funnet det, så er det ikke her jeg kom fra. Vi prøver å gå bort her, hvis vi ser hvor vi havner igjen. The sooner we find them, the sooner we get out of here. Make sure this area is clear. I'll search out here. Check around back. Okay, jeg har bare en annen da. Okay, og så jeg det bare en pil i han. Nei. Ok, jeg må ha med siste pila også. Hørte ikke meg, gjorde de det? Nei. Ok, vi lager et liv. Vi lager et helkit. Og det var det vi kunne lage. Ok. Ok, han kommer. De kommer til å se han der da, vet du. Ok, kameraten er der, så han så ikke at jeg skjøt den. Okay. Oh, scoof. Right. I'm coming to get you, Joel. These guys want to fight. I'll fucking give them one. Hey, yeah. Selvfølgelig skal vi gjøre det. I'm gonna get to him, stitch him up, and then I'm gonna get the hell out of here. Okay, spørsmålet er hvor skal vi hen? Er det der? Det er vei der. Det er masse blod da, men åpning her. I hvert fall. Hvis du på den klikke det der er for noe, så er det bare for å skru på. Jeg er ganske sikker på at det er å følge blodet bare. Ah, ok, det var ikke. Da er det noen andre. Ja da. Hadde vi tre søkken enget? Ok, men hvis... Der, da. Ok, de er to. Se nå, følg med da. Se på den, se på den, se på den! Sånn, så tok vi han. Ok, jeg må fortsatt ta dem to der da, men han ene der, han som var der, han tok ut han ene i hvert fall for meg. Så jeg tenkte bare å ta... Ok, er det dem her som tåler et skudd i huet eller ikke?
Ok, det var ikke dem i hvert fall. Ok, de kommer ikke opp her, eller om det? Okay, det var igjen. Der jeg fikk tilbake pila mi, ja. Nydelig, nydelig. Ok, vi lager en smokebomb, hva vi? Du vet aldri hva du har brukt for. Oh, skuff. Ok, let's go. Jeg må ha med pilene. Oh, tre piler da. Ok, er vi på riktig vei nå, jeg tror? Jeg er egentlig ikke sikker, så. Ja. Ok. Ja, da må vi opp her, tenker jeg, for det er jo gult. Å ja da. Her hadde vi litt folk ute. Ok, det er to her. Ok, det kommer folk, ja. Ok, det kan mene at de skal angripe meg, da. Ok, stå stille. Nei. Nei, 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 kom igjen, reise opp. Åh, det var for mange skudd. Ok, igjen igjen. Åh, vi lager liv. Vi lager liv. Ok, var det ikke en igjen da? Ja da. Kom hit, du, skal jeg fortelle den som har pinger det, ja. Er det noe her, da? Ja, da. Det er smart, det greiene, vet du, så lukke... Men det er det at der... Dem... Ok, vi kan lage... Hva skal vi lage nå, da? Nei, vi venter til vi får flame... Det er det at dem skyter ut tilbake, vet du, så... Jeg får ikke tatt den helt 100% med clickersa. Men det er jo ikke så langt unna da. There. That's it. Yep. Here we go.
Hey, headshot deluxe. Har bare funnet noen flere skudd nå. Kanskje han der slapp noen. Det gjorde han ikke. Det synes jeg fortjente. Det var liksom clean headshot. Åh, skuff. Ja da. Ok, hvor skulle vi skulle opp her da? Blir vel. Ok, jeg kan ikke lage sånn. Her er den, jeg har glemt hva det heter. Molotov cocktail heter det. Jeg vil ha en sånn nå, se. Da har vi liksom en av hver. Har våre familiebilder og diverse. Selvfølgelig må jeg bak hit og se. Her tok den bildet, ser det ut som. Ja. Nei, men da går vi bare fram, vi. Jeg synes jeg bråka veldig fælt her. Her var jeg kanskje i stedet. Eller forrige. Jeg tror det, altså. Hva skal jeg... Ja. I gotta do something. Fast. What the hell? Fucking door! Hva skjedde med greia hevn, ja? Der. Jeg synes jeg hev den på den, da. Ok. Kanskje ta kameraten her inne først, da. Kom igjen, slå! Nei, åh, shit! Sånn, ja. Nei, åh, shit! 2-2-2! Sånn, ja. Åh, heal nå, come on, come on! Ok. Er det noen flere her? Det er to som drev å vakte av den døra. Ok, der har vi en. Og så har vi en på andre siden der, ok. Der ja, sånn, takk! Ok, den bare landa der. Nei, ok. Høres ut som det var flere enn bare igjen igjen, men. Der! Ok, er vi ferdige nå? Det var vi ikke.
Nei, kom her, show me your face. Der. Ta den, du. Ok, jeg har ikke noen flere piler eller skudd nå, eller? For nå er liksom ingen... Nei, vi tar den. Jeg fokuserer mer på livet, jeg, rett og slett. Akkurat nå. Ok, jeg må se meg litt rundt her, jeg, for at det... Nei, jo, jeg har ikke plukket denne, jeg. Jeg vil egentlig ha... Jeg vil egentlig ha mot pistolen. Åh, her, kanskje. Ja da. Ok, han så sprang av. Ok, han var kanskje... Nei. Nei, vi bare lukker opp her, vi. Åh, herregud. Ok, hvor mange er det med? Der, ja, nydelig! Sånn, ja! The Last of Us Pro her med pil og bue. Pil og bue er egentlig ganske morsomt å bruke seg. Jeg hadde ikke takket nei til litt sånn upgrade da. Ok, vi har en der, kommer en ned der. Der! Ja, ok, vi har infektet der, da. Ok, sånn jeg tar nå. Med lad! Sånn, ja. Ok, hvor er... Nei! Åh! Ok, come on, let's finish this, da. Jeg håper liksom at det... Nei, han ble ikke det. Jeg håper liksom at den pilen var intakt, altså. Ble han der, da? Der var du. Hehehehe. Yeah. Yeah. Kan jeg lukke opp nå? Sånn, ja. Come on.
Ja. Shit, å, lock igjen. Må ut her, ut her. Kom. Må jeg skjønne å spille så høy musikk at de kommer ute. Ok, hvor er det ting? Den. Ja, jeg kommer. Nei, kom igjen. Ja, yeah, come on. Nei, opp her. Nei. Ja, ok, det gikk det. Å, løp. Ja, come on, løp. Nei, ah, den er bak meg, Ah. Nei, Kom igjen. Bruk kniven din, da. Nei, kom igjen. All right, let's go. Jeg kan løpe frem nå, kom igjen. Ja, å. Nei. Nei. Å, to mot en. Å, hun er redd, det er ikke meg. Det er dårlig. Åh, hopp. Åh. Nei. Kom igjen, løp. Åh. Nå spiller show musikk, det er ikke rart at hele flokken kommer på en gang. Ja, for sol ut da. Nei. Åh, oh, kom igjen! Nei, kom igjen! Don't worry. I've done this before. I'm kind of an expert. Ish. Just stay calm. Some more stuff over there you can break. What are we gonna do? The way I see it, we got two options. Option one, you take the easy way out. It's quick and painless. I'm not a fan of option one. Two? We fight. Fight for what? We're gonna turn into one of those things.
There are a million ways we should have died before today. And a million ways we can die before tomorrow. But we fight for every second we get to spend with each other. Whether it's 2 minutes or 2 days, we don't give that up. I don't want to give that up. My vote? Let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together. What's option three? Sorry. Come on. Let's get out of here. Ok, jeg tror jeg er ferdig, folkens. Ja. Vi ser jo, ja, vi er ferdig. Det var jo liksom, det er jo før The Last of Us, det må det være. Du fikk liksom se liksom før og midt i liksom når Joel ble dårlig. Nei, jeg synes det var bra, ja. Du fikk liksom se hvordan Ellie og Ellie holdt på med litt før og sånn. Jeg skulle huske at det kunne kommet noen mer DLC-greier, eller mer ting og sånn. Det kommer jo nye våpen og sånt til online, sånn som nye maps på online, det hadde vært nydelig. Ja. Så det... Men jeg tror at jeg har delt dem opp i sånn cirka... Jeg holder på med det nå. Sånn cirka 25 minutter hver. Så jeg tror det blir 4 eller 5, jeg vet ikke hva nå. Men jeg tenker jeg avslutter her, og så snakkes vi i neste video. Takk for meg, og ha det bra.